Hei, hei. Velkommen hei. Til siste, blir det kanskje? Spørste? Siste episode av Valgthrilleren. Valgthrilleren 2, eller? Ja, hvem skal bestemme i Tokke? Jeg tror vi tok Arbeiderpartiet. Jeg skal stemme på deg, Gilde. Jeg stemmer på deg, Kjellvogne. Så bra. Nei da, vi må være åpne for begge deler, men ja. Vi gjør så godt vi kan, og vi løver og gjør det beste uansett. Om vi kommer i posisjon eller opposisjon, men vi har jo lyst til å komme i posisjon nå. Ja. Vi har så mye å gi. Vi har det, og spesielt til ungdommen som sitter og kikker på, så har vi, ja, vi har jo skrivet brev til Rikun. Du var på stand på videregående. Ja, det var faktisk ømla moro. Jeg må si jeg imponerer i ungdommens engasjement. Ja. Og det som litt artig når du der, at det kommer ikke bare spørsmål om skole, skuter og slike ting. Det spør temaet høyt med videre med eldreomsorgen i kommunen. Og da blir jeg nesten litt slik rørt deg. Oppegangens ungdom. Ja, det det. Ja, det det altså. Og det må du si at det veldig bra at ungdommen at de utdanner ikke noe, helst dem på dalen, selvfølgelig. Men at de kommer ikke ut og får enda mer utdannelse og enda mer erfaring. Og arbeids- og yrkeserfaring. Og så når de flytter hjemme om noen år, så skal jeg og Hilde sørge for at kommunen har enda bedre å komme til, og enda bedre å bo i. Ikke sant? Ja, det var som jeg sa, vet du, på den valgdebatten, at vi skal bli den beste bokommunen i Telemark. Ja. Rett og slett skal vi bli det, og da tenker jeg på oppvekstvilkår, ikke minst. Gode barnehager, gode skoler, gode fritidstilbud. Ja, legge til rette for at det skal være gøtt å bo i. Men du, Hilde. Ja. Vi har hatt en del henvendelser for ungdom. Og det gjelder snorskuterpolitikk, eller snorskuterkjøring. Det veldig mange som opptekner at vi mener om snorskuterkjøring. Ja. Og der vi veldig klare at vi mener det at snorskuterløyver og snorskuterpolitikk, det skal bestemmes lokalt. Og ikke noen sånne byråkrater som skal sitte og stake ut løyperne for dem. Løyper hjemme sjave. De skal vi holde, og de skal vi klare å stake ut fint sjave. Ja. Uten hjelp. Men vi greier ikke å bestemme alene i kommunen da, så vi må bruke kontakter med her ute mot sentrale styresmakter. Det må vi. Og, men det kommer noen retningslinjer, men det er jo på gang i regjeringen da, at det skal komme noe, men det blir visst trenert. Ja, vi må trykke på det. Det skal vi jobbe for at det blir. Så først det gongs veldig gang som skal bruke stemmen sin, så jeg kan bare få inn. Nå prøver jeg ikke noe mer. Jeg var jo sammen med AUF på valgtorget. Ja. Og det de prøver å få ut til ungdommen, at det viktigste jeg kan gjøre nå, det er å bruke stemmeretten. For å være med og ja, ta vare på demokratiet, rett og slett. Så det håper jeg inderlig at ungdommene er jo gjør. Og nå er vi fem partier i Tokke som stiller listur. Ja. Og vi er jo så røyse at det er gode kandidater på alle listurene. Så at om ingen støpper tok Arbeiderpartiet sier sjansa. Nei, selvfølgelig ikke. Men det viktigste er at alle stemmer, og at jeg kan finne et parti å stemme på.